Disse havsulene her trekker stort sett bare inn til kysten når de skal hekke. Resten av året lever de ute på det åpne havet. Med en topphastighet på nærmere 100 km i timen, stupdykker de fra 10 til 30 meters høyde på jakt etter fisk. I og rundt Nota var det som duket for et festmåltid for havsulene. Men fiskene oppfattet det nok mer som et massivt luftangrep.